En IPL-maskin, det en type laser. Det betyr intenst pulsert lys. Og det små lysglimt som rett og slett utveksler varme og gjør at vi kan smelte blodårer og varme opp pigment sånn at det flasser av over tid. Det litt ubehagelig å gjennomføre behandlingen, men ikke noe du ikke klarer. Og veldig effektivt både mot rødhet i hud og små pigmentforandringer som kommer med alder og sol.